Au, au, au! Hallo! Det er litt rotete her. Jeg pleier vanligvis ikke å ha det rotete. Eller, jo, egentlig er det rotete hele tiden. Men det snakker ikke vi om. Hei alle sammen! Det er meg, Jenny. I dag så har jeg en ganske sånn stor plan. I alle fall for meg, fordi at dette her er drømmen min. Dette her er hva jeg ønsker å gjøre hver dag. Kanskje dette burde blitt jobben min? Her er en plante. Jeg er veldig glad i planter. Her er også en plante. Det var ikke det den videoen skulle handle om, men det var ikke det jeg skulle snakke om i det hele tatt. I dag så har jeg tenkt til å smake på forskjellige iskaffer. Så jeg har en pose her med alle iskaffene jeg vet om. Det er tull, det er ikke alle iskaffene jeg vet om, fordi iskaffer er ganske dyrt. Men det er noen iskaffer i alle fall. Og om jeg har glemt noen iskaffer, så kan jeg lage en annen video hvor jeg tester flere iskaffer. Men jeg tror jeg klarte å ha fått med meg en del iskaffer. Så når jeg var på butikken så bare tok jeg de jeg så. De første jeg så. Og det er en flue her, og den er jeg ikke så veldig glad i. Fordi den bare flyr opp i planten min og tror han bor i planten min. Men jeg har ikke gitt han innflytningstillatelse til å bo i planten min. Men han tror fortsatt han bor i planten min, men han betaler ikke leie. Så, en av mine største obsessions her i livet, det er iskaffe. Jeg elsker iskaffe. Det er egentlig det jeg gjør. Og hvis jeg ikke får iskaffe, så 1. Kan jeg begynne å grine? 2. Kan jeg bli hyper og få anfall hvor jeg er hyper? 3. Jeg kan bli veldig lei meg. Var ikke det nummer 1? Nummer 4. Jeg blir veldig spontan. Og så løper jeg og kjøper iskaffe. Og det føltes ut som jeg har vært veldig nummer 4 i dag. Fordi jeg har løpt og kjøpt masse iskaffe fordi jeg trengte iskaffe. Selv om jeg allerede har drukket en iskaffe i dag, så jeg trenger det egentlig ikke. Pluss klokken er 10. 10 over 10 på kveld. Så jeg trenger teknisk sett ikke iskaffe. I det hele tatt. Jeg har vært på Ekstra. Er det Ekstra? Jeg skal vise dere iskaffen jeg har tenkt til å drikke i dag. Iskaffe! På innkjøpsvideo på iskaffe. Den første iskaffen jeg har oppi posen min, det er den her. Honest Organic Coffee Cappuccino. Det er cappuccino. Jeg føler de fleste iskaffemerkene, eller merkene som lager iskaffe, de har liksom en cappuccino i merket deres. Jeg har drukket denne før, fordi de er ofte på sånn, de koster ofte 10 kroner. Og jeg skal på skole i morgen, så vil si at jeg kommer ikke til å få sove når jeg skal drikke en del iskaffer. Den neste iskaffen jeg har tatt med meg fra butikken, det hørtes ut som jeg har stjelt den. Jeg har betalt for dette her. Så den neste iskaffen, det er den her. Det er den mest basic iskaffen du noensinne kan få tak i. Det er Tine sin cappuccino. Og den må vi jo ha med, siden det er basic Tine cappuccino. Og den neste oppi her. Det er, dette har jeg faktisk aldri smakt før. Det er Oatly sin cold brew latte. Og han er også 100% vegan. Jeg er ikke veganer, men det er noen andre som er det. I verden. Så de er sikkert bruk for dette. Og jeg har aldri smakt denne her. Og denne her var dyr. Han kostet 31 kroner eller noe sånt. Er det pant på han? Det er ikke pant på han. Så det er Oatly sin iskaffe. Cold brew iskaffe. Ok. Jeg gleder meg til å prøve han. Det er den jeg nesten ikke har smakt så langt. Jeg har bare to iskaffer igjen oppi her. Okay. Og det er disse to. Disse to er begge to fra merket Starbucks. Men de har en forskjell på seg. Dette her er cappuccino-versjonen. Og dette her... Hva er dette her? Dette her er... Ja, hva er dette? Jo, det her er white mocha. Nei. White chocolate mocha. Limited edition juleversjon. Hvilken dato er det når jeg filmer denne videoen? 29. oktober. Hovedsakelig så har jo jeg cappuccino-drikker. Så vil si at jeg tester cappuccino-drikker, basically. Planen min er det at jeg skal smake på alle sammen. Og så skal jeg kåre en vinner på hva jeg liker best. Jeg skal smake på iskaffe! Jeg føler jeg må spytte. Bang! Så jeg bare smaker på cappuccinoene først. Og så disse to som jeg ikke helt vet hva er for noe. Hvis jeg liker dette her, så kommer jeg til å lage flere videoer om dette her. Men hvis jeg dør av koffeinsjokk, så kommer jeg ikke til å lage flere av dette her. Jeg tror ikke man skal tulle med sånn. Jeg tror jeg begynner med den her, som jeg har smakt før. Jeg starter safe. Jeg åpner med munnen. Jeg tror merket heter Organic Coffee. Jeg har funnet ut av noe. Den eneste praktiske iskaffen her er denne, for den kan man lukke og åpne. Hva søren? Jeg tror ikke man bør riste denne. Jeg skal ta en slurk, og så skal jeg si hva jeg synes. Ja. Jeg tror jeg vet hvorfor denne koster 10 kroner. Den smaker ikke så mye, men er veldig utvannet. Terningskast. Jeg gir han en 3-er, men jeg drikker den liksom, når det er krise, og han koster 10 kroner. Så skal jeg smake den her. Dette her er Tine sin, og den har jeg drukket mange ganger. Så jeg vet ikke hvorfor jeg skal smake den i det hele tatt, men jeg drikker den nesten hver dag. Dette er den beste iskaffen. Mm-hmm. Beste iskaffen. Jeg kan ikke drikke opp hele noe. Jeg har for mange iskaffer å drikke. Mm-mm. Terningkast! Fordi jeg har lyst til å gi deg en terningskast. Jeg gir den en 5-er, fordi det er den beste som jeg har smakt. Men det kan hende noen slår den. Men så langt er det den beste jeg har smakt. Så jeg vet ikke om noen kommer til å slå den. Jeg tenker nå å smake på den her. Jeg har kanskje drukket den før. Jeg liker denne fordi det er et sugerør oppi. Og så skal man bare stikke den ned i. Hæ? Den minner meg om kakao eller sjokomelk. Jeg vet ikke helt. Ok, jeg må bare... Det er det eneste jeg har å si.
Den her har litt mye kakao i for min smak. Det kan hende andre liker det. Og de har ikke kjøpt den her igjen frivillig. Jeg tror jeg gir den en terningkast 3,5 om det går. Men nå skal jeg få lov til å smake den her. Oatly Cold Brew Latte. Jeg har drukket Cold Brew Latte på sånn Espresso House og Starbucks. Og det har vært ganske godt. Så jeg håper den her er god. Jeg har ikke tatt noe av dette her i kjøleskapet. Men det er ikke varmt. Men det er heller ikke iskaldt. Det lå i bilen, og det er sånn 2 grader ute. Så bilen har liksom gjort mest av kjølingen. Jeg er veldig spent. Tenk om det er sånn kjempeekkelt. Den har en veldig merkelig kork. Oi, hæ? Jo, enten så er det pappen som ikke var god, eller så er det selve iskaffen som ikke er god. Det har en eller annen spesiell lukt. Det lukter papp! Jeg bør bare smake den. Det er det verste jeg har drukket noensinne. Jeg brekker meg. Det smakte papp. Det smakte faktisk papp! Og det var helt forferdelig! Jeg kunne faktisk ha kastet opp. Aldri igjen. Den er for en terningkast igjen. 100%. Det føles faktisk ut som at jeg må spy. Jeg har aldri smakt noe så ekkelt i hele mitt liv. Æsj. Dette her liksom, det er vegansk. Og det er laget av havre. Og så noe mer greier. Jeg måtte spytte det ut. Det er det verste jeg noensinne har fått i meg. Men nå som jeg har smakt den her, som har masse spytt på toppen av seg, så tenkte jeg at jeg skulle... Det går fint. Hvis du ikke liker papp, ikke kjøp denne. Da tenkte jeg å feire litt jul. Og jeg føler jeg får sånn noe speed. Dette er jo også Starbucks sin. Jeg kan jo bare bruke det samme surer. Og så bare... jeg er veldig spent. I et sekund så smakte han alkohol. Er det lov å si? Det var veldig merkelig. Og det var ikke gale. Det var liksom ikke favoritten min. Jeg kjenner jeg begynner å bli veldig kvalm etter all den iskaffen. Jeg håper ikke jeg blir lei av iskaffe etter denne videoen. Men den her, det var veldig mye sånn sjokoladesmak. Ikke sjokoladesmak, men hvit sjokoladesmak. Så det var litt for søtt og litt for... Men den er sikkert god for folk som liker veldig søte iskaffer og ikke så veldig glad i kaffesmaken. Favoritten min er definitivt Tine sin. Terningkast 3-4 om jeg skal være generøs. Til konklusjon så er Tine fortsatt favoritt iskaffen min. Ingen av de her har klart å endre det. Og mens vi er her og snakker om Tine Iskaffe, kan Tine Iskaffe sponse meg, sånn at jeg får masse gratis Tine Iskaffe. Sånn at jeg kun kan drikke Tine Iskaffe hver eneste dag, sånn at jeg lever på Tine Iskaffe. Tusen takk! Nå er klokken 10:30, så jeg tror det er på tide å slutte å drikke koffein, sånn at jeg faktisk får sove i natt. Uansett, det var min test i iskaffe-video. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram. Jeg har 2 Instagram-brukere, Jenny Rokne og like and subscribe. Og så håper jeg du likte denne videoen. Hvis ikke, det går bra. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra! Jeg rekker ikke bort, så jeg bare setter meg ned igjen.